Sykkelen passer spesielt for personer med nedsatt funksjon eller muskelkraft i beina. Høyden bruker kan variere fra 1,15 m til ca. 2 m, det vil si at den passer både for barn og voksne. Sykkelen yter umiddelbar hjelp av en kraftig handspemotor som montert på et 20-toms framhjul. For barn kan sykkelen leveres med et mindre framhjul, det vil 16 tommer, men med samme type motor. Den har meget god stabilitet og sikkerhet takket være et lavt tyngdepunkt. Sykkelen kan reguleres på følgende måte: teleskopisk ramme og teleskopisk frontbom. Du kan også endre vinkelen på frontbommen, sete og fotkurvene. Fotkurvene kan også reguleres i dybden. Lengde og vinkler kan justeres og reguleres med et Unbraco verktøysett og en 13 mm fastnøkkel. Kettwissel handbike kan leveres med roll-off gear som gir en større range på gir for de som har nedsatt kraft eller bor i områder med mye bakker. Ved behov kan den også ha demping og differensial. Demping vil også være meget gunstig i forhold til smerteproblematikk i for eksempel nakke, skuldre eller rygg. Litt om tekniske egenskaper. Det er drift på bakhjul med motor foran. Den har en lav vekt, ca. 34,5 kg. Rekkevidden kan variere fra ca. 3 mil opp til 7 mil avhengig av hvor den brukes. Den har en god svingradius på grunn av delta-geometri på ramma og styringssystemet som er utviklet av HASE. Styreanordningen kan legges fremover slik at det blir lett å komme inn og ut av sykkelen. Magnetsensor gjør at motoren slår seg umiddelbart på når kranken kommer i bevegelse. Bremse og gir er montert på håndtak. Når det gjelder lagring, så har sykkelen en enkel løsning slik at den kan stå på høykant og ta betydelig mindre plass. HASE har stort fokus på tilbehør og spesialtilpasninger, og se gjerne på vår nettside for å få mer info.